Tenk om jeg ikke får noen venner i Pennsylvania. Det var lett å finne venner før, og det var alltid så gøy på skolen min. Jeg var så glad og tok alt med godt humør, for gjengen min, den var så fin. Men hvordan skal jeg få venner nå? Er det for mye å håpe på? Når de ser meg, vil alle bare gå. Tenk om de peker på meg, tenk om de bare ler. Er det et barn?